Da skal jeg vise hvordan dere lager forskerfabrikkens badebomber, som dere finner i denne esken her. Det som kan være lurt da, det er å først organisere alt innholdet. Så da har jeg lagt alle posene med reagenser her. Og så har jeg brettet som jeg skal lage badebomber i her. Og så har jeg druekjerneoljen der. Og i tillegg trenger jeg litt vann. Så trenger jeg en bolle, og så trenger jeg slikkepott. Det følger også med vernebriller i esken. Men det er ingenting her som er veldig farlig egentlig. Så dere kan ha på vernebriller hvis dere vil, men det er ikke veldig viktig. Og her ligger noen ferdige badebomber som jeg lagde i går. Og de blir altså sånn. Og de kan man da putte ned i sånne gavesker og gi bort i gave. Nå skal jeg vise dere hvordan dere lager en slik badebombe. Og da er jo oppskriften inni dette heftet som følger med på forskjellige språk. Det er litt liten skrift, så jeg synes det er lurt å skrive det ut på et ark og ha det liggende fremme, for det er veldig lett å gå i surr. Så her er det en litt sånn omfattende oppskrift egentlig. Og da har jeg funnet fram en bolle her til å blande i. Og så har jeg faktisk også linet opp, eller lagt, satt disse posene i riktig rekkefølge. Og det første jeg skal ha, det er en skje sitronsyre. Og det er denne posen her. Og måleskje følger altså også med i esken. Så da er den posen den der. Og så skal jeg ha 2 skjeer med natron, og den kommer i 3 farger. Og da har jeg lyst til å ta og lage rosa nå. Det står rød her, men jeg synes den er mer rosa. Og hvis det er klumper i disse pulverne som er inne i posene, så kan dere bare klemme litt utenpå posene mens, før dere tar ut innholdet. Så det var 1 skje. Skal jeg ta en til. Cirka 2 skje der. Sånn. Og så skal jeg ha 1 skje badesalt. Sånn. Og så skal jeg ha 2,5 skje maisstivelse. Dette her er jo litt som å bake kake. Man ofte blander det tørre først. Og så etterpå skal vi tilsette det våte. Det var 2, og så tar man sånn cirka 1,5. Og da skal jeg blande dette sammen med slikkepotten, så det er litt sånn jevnt fordelt i forskjellige tingene. Og det er klart nå når vi målte opp det her, så får vi litt trening i å måle forskjellige mengder og prøve å jobbe nøyaktig på en spesiell måte. Så det er fin trening. Sånn, og da skal vi ha druekjerneolje, og det skal vi ha 10 ml av. Og da må vi bruke en av disse pipettene som følger med. Og så må vi tilsette 10 ml, og det er 5 ml opp til ballongen her. Så da klemmer jeg først en gang nå. Da kommer jeg opp, tar jeg 4 først, 4 ml. Det synes jeg er greit å suge opp med denne pipetten. Og så tar jeg 4 til, da har jeg kommet til 8. Og så tar jeg 2 til. Se, der. Da er det 10 ml der. Sånn, og så er det alltid lurt å skru på korken, så ikke det blir søl. Og så skal vi ha 1 ml vann, og da kan jeg bruke den andre pipetten til det. Det er da til den nederste streken der. Sånn. Og da vil dere se at det fort begynner å bruse akkurat der hvor vannet kommer ned. Så da er det lurt å begynne å røre med en gang. For det er nemlig vann som får disse bombene her til å på en måte eksplodere eller fyre av. Vi trenger litt grann vann for å få massen til å binde seg sammen. Og det som er fristende for noen, det er å ta opp i enda mer vann, fordi man synes liksom massen virker så tørr. Men den fester seg faktisk mye bedre enn man tror. Så nå skal jeg bare få rørt dette sånn at det ligner litt mer på sånn grovkornet havsalt. Og da er det stort sett gjerne passe konsistens på denne massen. Så det er noe av trikset da, å ikke lage den for våt, men den skal heller ikke være for tørr. Så man må kanskje prøve seg litt frem. Men jeg tror dette her blir ganske bra. Og jeg kan teste det ved at jeg tar opp litt grann og klemmer sammen. Så ser jeg liksom at de fester seg i hverandre. Og da tror jeg er i grunn i mål.
Og da tror jeg har lyst til å begynne å lage en hjertebadebombe. Så da tømmer jeg dette ned i den hjerteformen. Og så trenger jeg noe hardt å presse med, og da synes jeg teskjeer egner seg veldig godt. Så da bare presser jeg det sammen, og det er veldig viktig da, å presse hardt. Ordentlig, ordentlig hardt her. Hele veien rundt, på denne måten. Og inni hjørnene kan det være lurt å bruke den andre enden av skjeen for å komme godt til. Spesielt på den stjerneformen, hvor det er veldig sånne kantete hjørner. Og nå har jeg jo egentlig plass til mer her, så jeg kan enten fortsette da med rosa, eller jeg kunne lage en tilsvarende bolle med blå eller gul badebombemasse, og brukt det. Men jeg fortsetter bare med rosa. Og så er det da, hvordan skal vi få disse her ut igjen uten å ødelegge dem? Og da er trikset som følger. Da kan man snu denne her forsiktig rundt sånn. Og så kan man bare kakke forsiktig her. Og der datt den ned. Og da må den ligge en god del timer, jeg tror det er 7-8 timer. Kanskje det blir greit å bare la det ligge til neste dag. Og tørke og feste seg og stivne. Og så kan man putte dem i badekaret. Men kanskje først vil man samle opp en del og ha dem i disse gavepakkene og gi bort i gave. Og det jeg kunne også tenke meg å si, det er at da er det litt gøy å lage de forskjellige farger, og også kan man lage de stripete. Sånn som jeg for eksempel har gjort med denne. Denne er stripete. Og da hadde jeg rosa nederst og blått øverst. Eller jeg begynte med blå nederst da, og så ble det rosa oppå der igjen, og så når jeg snur det så blir det omvendt. Så da tenkte jeg vi skulle ta den i vann, bare for å se hvordan den fungerer. Og da skal jeg putte den oppi her, og det er akkurat som du skulle putte den i badekarret da. Skal vi se hva som skjer. Og da bruser det skikkelig fint. Og blir fine farger. Og her er det jo også badesalt, som er bra for huden. Og man kan også ta oppi, hvis man vil, litt jasminduft i badebombene. Da får man god lukt også. Så det gjorde ikke her, men her er det lavendelblomster her.